kjører for øvrig 22 mil internasjonalt, og har kjørt en del. I en Fiesta R5. Frøsli, han ligger på en femteplass, han i NM-sammendraget. Har samlet sammen 63 poeng før helgens kjøring. Lista, så her kommer det til å gå litt i hytt og gevær etter hvert, men det håper jeg dere har forståelse for. Som sagt, da når de kommer andre dagen her på SS14, så vil vi i hvert fall ha de 15, kål på de 15 beste. Ja, da kjøres bra her, absolutt. Kan vi se om vi får en ny gruppe inn bil av gården her, nemlig Kenneth Jonsrud og Erik Borge i en midtjøp. Det det ikke. Skal vi se hvem det her var? Det kan være nummer 17, Trond Arne Berg, Subaru Impreza. Skal verifisere dem. Jeg var om de kommer forbi meg her, for da ser jeg i hvert fall startnummeret i støvet. Trond Arne Berg ligger for øre på en tiendeplass i NM-sammendraget i den internasjonale klassen på 4 skjevende vind. Der står det nummer 17, så da har vi litt plass igjen. Mitsubishi her med nummer 24, Martin Nyhagen. Nå det begynner å bli litt forskjellige ting rundt omkring her, men vi får bare følge med. Svarte år! Her er det tydeligvis et kanskje et lite opphold. Autobil var det der da. Tenkte vi hadde det Svein Frystøl ut og kjørte her, ja. Med start nummer 7, Erik Spilling i kartleserstolen. Da var det han som kunne bli Norges mestre i klasse 13, Trina i gutte. Der vi er nå. Da står det på Bjørn Rød, Håkon Sande i Ford Fiesta R5. Da la han seg land på dag, Gunnar Bør. Leve hele landet. Og det er det. Kjører bra. Ligger på en 15. plass da i NM-sammendraget. Det er viktig å se at gutta har vært ute både sommeren, vinteren og
før, for å rotte bil, det kan de så absolutt. De vil kanskje så står på start, skal vi se opp. Gjør det sånn ut. Start nummer 11. Vi får titte litt på det da han passerer oss i... ...i syns rekkevidde. Det er bra drag i de her R5-bilene, det er ingen tvil om. S5, da kan det være borte en stor sten i en Renault Twingo R2. Det det heller ikke. Ja, her vi nettopp på den som jeg så registrert i stad. Her var det store forskjeller, mange som borte. Så da må vi titte på nummeret. Der visst nok Kenneth Jonsen som kommer her nå. Det kommer opp til Kjell. Det kommer ikke mye på tredjeplass i sammendraget. Samme poengsyn som Mats Østberg har, men Mats Østberg deltar jo ikke her. Så ok, en tredjeplass i NM-sammendraget. Martin Nyhagen på tur her nå, start nummer 24, Kenneth Brini. Og der, ja, det som jeg har sagt her, det ikke mye å vinne, men det utrolig mye å tappe på en sånn publikumsøve, men vi setter vel pris på dette, folkens! Vi vil jo ha litt action! Og inn i alternativsporet, og klipper den veldig greit. Litt bred utgangen, men for alle andre. Det er lett å komme igjen på det. Så kommer det da et kvinnelig ekipasje. Vi har Måsli og Rita Kristiansen. Artig med et rent damepar. I rollen her. Miriam Åsli ligger på tredjeplass, folkens, i NM-sammendraget totalt, med 81 poeng. Og er 10 poeng bak Håkon Sveen Frøsli. Men, kommer her. En fresk ung dame her, som har kjørt noen år nå. Og har hatt en... Håkon Sveen Frøslid, som ligger da på plassen foran Miriam Åsli. Det er skiller 10 poeng. Vi skal ta finregner på det der litt. Jeg er ikke helt sikker på hvordan de ligger i totalsamtalen, men da skal vi merke oss det, folkens, så skal jeg komme med en liten oppdatering på det. Det er først. Den bilen går som man skal. Så da kan Miriam Åsli plutselig klappe på en annen plass der, og få den sølvmedaljen bak.
som altså ligger da på banen i NM-sammendraget, og der er det sannsynligvis også å få det bli. Vi ser at vi må ta lite forhold om hvordan dette går i forhold til her er Lien, Trond Christian Lien. I NM-sammendraget her.
Det en del grupper igjennom her. Tromsøs ligger på femteplass. Ja, det gjør han for. Ja, Tommy Tromsøs har 58 poeng. Kan Her det nettopp Stein Erik Brynnesen og Vemund Leivestad som ute og kjører. Hadde en utrolig stil krasj mark for noen uker siden. Og har jo kanskje vært litt grann preget av det nå i helga. Ligger altså på en fjerdeplass i klassen. Det bare to poeng opp til Tony Kaspersen. Og Tony Kaspersen, han har blitt... Men jeg tror det så få som fullfører i klasse 30 i dag, så det her går veien for medalje i NM i hvert fall. En herlig ny Volvo på tur her, start nummer 45, så vidt jeg kunne se. Og det Morten Bredesen med Petter Bredesen i en Volvo 240 Turbo. Morten Bredesen, han har kjørt mye bil og kjører også rimelig fort. Kommer ned mot Hårnålet her nå. Bredesen har ikke kjørt så kjørt. Men publikum sønner, ja bevares, det det jo i høyeste grad da.
Magnus Bergsjøbrenden med start nummer 57. Rapass i klasse 11. Her kommer Lars Engel og Morten Karseth. Kjører en Volvo original i klasse 17. Rutinerte herremenn begge to. Lars Engen har kjørt bilet. Ja, det blir bra her! Ja, så da er det bare å gjøre på konta. Og rutinen, det gjorde Lars Engen der. Både konta og rutinen, men har ikke så veldig mye sperre på disse her Volvo-originalbilene. Men han klarte det bra lenn. Det er vel en ny original ute og går her, så vi skal ta imot dem bare litt grann. Kommer her nå, gasser og tutter og kjører, og har 79 på sin bil, og da er det Skavisjo. Det er Tommy Kristiansen og Stian Kristiansen, det. I en Volvo original, altså. Går pent og pyntelig i alternativ sporet. Start nummer 75 skal vi finne på lista, etter annet sted. Det er Kristian Vamsdal og Jonas Vamsdal Eriksen. Også da i klasse 17, Volvo original. Oh,
Och det är kamrat Ottosen, Erik Svartås. Kamrat Ottosen. Vad tänker jag på henne? Kamrat Ottosen som är mest känd för att köra ett rallycross. Tumor. Och jag har gjort det enkelt och bra runder i. Yeah.
där Bore Bäckvall och Mats Hillman också i en BMW. Ny klass 11.
Bakkes Reriken, den som er så snill, er en Porsche 924 Turbo. Anders Bakke, Simon Fili. Porsche 924 Turbo, hvilken klasse var den i Torla? Ja, helt riktig da. Vettvannplassen, klasse 15. Der hadde han alle rett. Hadde jeg hatt en sånn, så vet jeg ikke om jeg ville ha kjøpt den i vanlig, men. Hvor var det der? Da ser jeg faktisk bare oppsamler igjen opp her, ja. Det vil da si at da har vi fått en normal til å begynne med her. Jeg tar et par minutters pause før jeg reser. Thank you.
Yeah.
Thank you.
for at lyset går I vaskeren. Ja, det var det. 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 Ja, det var det.